Gode landsmøter, gode ordstyrere. Oljealderen over. Det på tide at vi setter en sluttdato for oljepumpingen. Klimaendringen dømmer alt i gang. Været der blir villere og blautere. De mest utsatte områdene, de som alt har mye vær, både i Norge og resten av verden, vil få enda mer. Konsekvensen flaum, og det ras, og det vil skje oftere og villere enn før. Det vil bli mer forutsigbart, uforutsigbart. Dette her blir både utrygt og dyrt, og oss må stoppe mens oss kan. Jeg håper dere vil stemme for endringsforslaget 381 om en oljeslutt. Utslippet til klimagasset sammen med forbruket vårt til andre ressurser truger livet på jorda slik som oss kjenner det. Skulle alle haft et forbruk som oss, så hadde oss måtte trengt flere jordkloder for å ha nok ressurser. Bruk og kast preger hverdagen vår, eller skjønner at dette går ikke. Samtidig så gror Norge att. Det betyr at oss må gjøre mer for å nyttiggjøre oss til de ressursene vi har her, som blir utbygd blant annet gjennom fotosyntesa. Moder jord byr på mye godt, og vi må høste frukt den på rett måte. Forvaltning viktigere enn noen gang. Vi trenger jordnær politikk som bruker både gulrøt og avgifter på en rettferdig måte, slik at oss kan komme i den retningen som oss trenger. Oss må satse på gjenbruk, oss må satse på sirkulær økonomi, oss må satse på grønn industri. Og det viktigste, oss må satse nå. Takk.